tenkte på at jeg skulle tape en blogg. Eller sånn som viser at jeg har henne på den dagen. Det er vanskelig. Så ja, bare følg med. Det som er i dag nå. En av foten min kjører som en jævla kaos. Og så, jeg vet ikke hva jeg kan gjøre med det. Og hverken kroppen vil høre hva jeg gjør. Så dette er fullstendig kaos. Det høres ut som noen prater opp i hodet på meg. Hele tiden, liksom. Så, ja, det som basically jeg ikke får ut av det, tror jeg vises i ansiktet mitt. Jeg kan liksom ikke, altså jeg kan smile og alt sånt der på video. Men det blir bare falsk. Og så kan jeg liksom ikke være ekte glad eller. Hei. Jeg skal bare poppe inn en runde til for å få det og forklare hva som foregår opp. I den jævla hodet min litt nøyer. I dag sånn at du kanskje skjønner. Men det som er greia er basically at man vet ikke selv. Det høres ut som det er noen alien som kryper inn. Så det som skjedde før i dag da var jeg tatt. Jeg havna i bare tårer og ikke visste hvem jeg var eller noe. Og det er fortsatt sånn nå, men det er ikke så intet. Nå klarer jeg fortfarlig å snakke. I dag har hodet min i bare kaos da, men det var helt ut. Og klarte å få meg ut i morges. Det er ikke så ofte. Men jeg klarte i hvert fall det. Og så var det nærmere som ser fortsatt fra. Og så det min. Jeg helt fikk av kaos på grunn av det de ser rundt. Og det samfunnet er å se. Så ja, det eneste som fungerer er jo musikk. Og ellers så har det ikke skjedd så veldig mye bortsett fra at jeg måtte ha hørt musikk hele dag. Så ja, den er veldig betenksom, så jeg stort sett sitter med her. Hele dag, etter jeg var på prøvde i går. Så ja, bortsett fra det så har jeg jo stort sett ikke gjort en dritt. Fordi hodet har liksom kjørt sitt eget løp. Fordi det som har skjedd da er jo det at samfunnet ser masse rart. Som jeg skjønte å si. Hallo, basically, i dag. Så er det virkelig sånn veldig mye opp og ned. Men ja, jeg har nå gjort det jeg skulle selv om det virkelig. Basically, en ganske hardang på grunn av panikk og sånn, men jeg har hatt det bra, sånn bra i utgangspunktet, liksom, i forhold til resten av dagen.
før, ja. Men det som er jo fortsatt det er stemmen, altså den som jeg håper på skal bli borte etter hvert, fordi jeg var til legen i dag og faktisk snakket med han om det, og han var enig til at jeg skulle få prøve ut diverse behandlinger privat og sånn. Så det blir bra. Håper jeg da på at det kanskje funker bitte litt. Så ja. Det er basically det jeg ville si i dag, og så får dere tenke en kjempefin dag til dere som sliter samtidig med meg, fordi til meg kan dere se absolutt alt. Dagene er jo basically da. Og der bare sitter og spiser i, så ikke orsker noen ting, fordi at jeg blir vant, og det blir jo syk enn vær. Men det som egentlig er hovedpoenget til at jeg ordner klippene sånn at jeg kan se det, er jo fordi at liksom samfunnet prøver å ødelegge for det personen jeg egentlig er. Og så er jeg veldig trygg av meg, men det er jo på grunn av hvordan politikerne som behandler rullestolbrukere og masse andre folk, sånn at vi ikke får noe. Vi vet at vi har krevet masse rettigheter, men det som er jo at alt blir lagt avslag på. Så ja, på slutten av videoen på alle dagene, så kan jeg jo eventuelt da legge ut sånn tabell-lignende skrev på hvor mye folk som egentlig ikke får den hjelpen jeg trenger på. Sånn at dere ser med deres egne øyne.